Hallo, velkommen til en nytt show hos Gamer.no. Dette er Replay. Jeg er Don Langeplays. Jeg er Larsro, eller bedre kjent som Håvard, som Daniel sikkert kommer til å kalle meg gjennom hele programmet. Ja, pretty much, og jeg er Daniel Lange. Ja, du kommer til å være Daniel, ikke Daniel Lange. Men uansett, vi gleder oss. Vi har jobbet litt med et konsept her nå, og vi gleder oss til å prøve å presentere deg. Daniel, kunne du fortalt litt om hva du egentlig gjør? Hva du gjør du til daglig? Jeg jobber som sikkerhetsansvekter, og jeg produserer videoer på YouTube. Og derfor har du fått denne jobben. Ja, det er veldig hyggelig. Vi gleder oss i hvert fall. Jeg selv driver også en YouTube-kanal som heter Alacho, og driver hovedsakelig med Let's Play og spill generelt. Ja, det er oss, og vi gleder oss veldig til å bli kjent med dere. Ja. Ja, pretty much. I løpet av det dere nå kommer til å se, så har vi planlagt mye kule greier på dette programmet. Vi skal ikke røpe alt for mye, men vi har testet noen kule spill. Og allerede neste uke så kommer vi til å ha en spesialvideo for dere, fra et veldig kjent spill som vi gleder oss til å avsløre neste uke. Yes! Det begynner å bli litt fokus på det i media allerede, så... You know, Stephen Things. Vi har i denne episoden et veldig spesielt gameplay til dere, for Daniel og jeg har nemlig satt oss ned og spilt 19 timer av Until Dawn. Vi skal selvfølgelig ikke presentere hele det gameplayet, for det vil jo blitt en veldig kjedelig episode, men her får du en liten smakebit av hva det faktisk er vi har spilt. Jeg er like engasjert som Daniel. Vi skal spille Until Dawn. Dette blir gøy. Yes! Jeg har aldri spilt det før. Det du gjør vil forme historien. Jeg ser på mikrofonen når jeg snakker. Ja, der er mikrofonen. Klokka er nå 5:30. Ja. Og vi har lyst på pizza. Hvorfor ser jeg på mikrofonen? Jeg også gjør det, fordi den stikker ut. Vi har funnet en lapp, folkens. En note. Skal jeg turn it around? Det her minner meg skikkelig om... Oi. You look so damn hot in that skirt. Oh my god. You look so damn hot in that shirt. In that shirt? I speak very good English, fluently. Vi fant en flaske. Jeez, Josh. Ah, ja. De er døddrukne. Er de døddrukne? Tror jeg er ganske døddrukne. Ja, da ser vi Hanna. Hun som er på soverommet. Oh. Har vi pedoblikk nummer en? Wow! Fy fader. Maybe we should start with a little, you know, making out. Han hadde i hvert fall gode planer. Smooth. Nå vil vi vekke Josh, eller finne de andre? Vi finner de andre. De må holde han på siden. Ok, sånn ja. Ah, fancy. Det er valgene vi gjør i spillet. Butterfly effect? Yes. Hvorfor løper de? Nå har jeg klikket av events. Jeg trykker firkant. Nice, du trykker riktig. Vil du ha kjapt eller trygt? Kjapt eller trygt? Fast. Kjapt. Fast. Trekant. Oi, oi, oi! Oi, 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 badass! Parkour! Parkour! Vil du følge lyden her? Vil du følge trykket? Fotsporet! Ja! Hvorfor følger vi ikke lyden? Fordi fotsporet er kulere å følge. I hver eneste skrekkfilm. Når du følger lyden, så dabber du. Ja, det er din plan, liksom? Nei, altså, jeg mener i alle slags type skrekkfilmer hvor du følger lyden, så dør du. Ok. Åh, der var det ting! Er det sko? Nei. Nei, dette er totem. Totempel? Det er en totempel. Det ser ut som en Lego-figur. Nei, nei, du må ta den fra seg! Hold inn R2 så lenge du gjør noe. Hold inn R2! Hold han inn. Hold inn R2! Hold inn R2! Hø! Åh, fancy! Oi, det så vondt ut. Shit. Så basically, det som skjer nå, Håvard, du må prøve å gjøre sånn at det der ikke skjer. Ok, men det har jo ikke skjedd. Nei, men det kommer til å skje. Ok. Åh, hva var det for noe? Det var en... Det var en flamme. Var det en flamme? Ja. Vi fant dama! Oi. Hva var det for noe? Jeg tror det er noe skikkelig gærent. Jeg tror det er veldig, veldig gærent, Håvard. Du må springe. Spring! Spring! Jeg springer, jeg springer! Oh! Det ser vondt ut. Løp! Damer! Oi, jeg mistet telefonen! Jeg tror det er viktig å huske på det. At du mistet telefonen sin, fordi de var så innmari på det. Ja, jeg lurer på det. Oi! Oi, jeg tror han er sint. Er han sint på oss? Jeg vet ikke. Ellers så drar han oss opp. Kanskje. Gud, hva vil du gjøre? Vil du slippe henne, eller vil du slippe seg alle? Let go! Ha det! Åh, det gjør sånn ut. Jeg tror du skjedde likevel. Jeg tror du klarte ikke å forutse det som skulle skje. Nei, ass. Jeg tror de fant det vondt, begge to. Døde de? De er ganske døde. Mm.
Det dere har sett nå et lite glimt av Until Dawn. Spillet er ute. Hva synes du, Håvard? Jeg synes det er et veldig bra spill. Jeg fikk nesten lyst til å ta med meg CD-en og bare sette meg og spille det hjemme. Du var veldig gira på at, ok, this, I want to play this. Jeg har lyst til å spille gjennom i hele greia. Fordi vi kom oss liksom akkurat en time inn i spillet, og det var litt sånn småkjedelig hele veien, mer eller mindre. Ikke kjedelig, men... Det er et veldig sånn historiedrevet spill. Det er som Heavy Rain. Veldig likt Heavy Rain på mange områder. Jeg føler på en måte at det var veldig driven by jump scares. Det startet det det vi spilte, og så føler jeg på en måte at jeg hadde jo mine teorier om hva som på en måte kan skje videre i spillet. Men Daniel, vi skal videre til våre nyhetssaker. Stemmer. Fordi hver uke i dette programmet så kommer vi til å ta opp på en måte hva som har vært mest spennende i gamingmiljøet den siste uka, mer eller mindre. Og den første saken vi har lyst til å ta litt opp, det er nemlig The Witcher 3, for det er jo et innmari populært spill, og du har jo spilt litt rand da, Daniel, du skal fortelle litt rand om det etterpå. Men jeg ønsker å ta opp først av alt at produksjonen av det her spillet ryktes å ha kostet, eller skal ha kostet, ifølge sjefen, som jeg ikke husker navnet på, skal ha kostet 676 millioner kroner. Og det skal ha tilsvart 1500 personer som har jobbet med dette spillet i 3,5 år. Er det verdt det? Er det verdt det? Er det verdt det? Det er det jeg spør. Er det verdt de 600 x antall milliarder med kroner som det har tatt å utvikle? Eller 300 sluts? Det jeg spilte nå er litt veldig, veldig godt. Spillet har hatt sine quirks. Det var veldig fokus på det i begynnelsen at ok, spillet har noen barnesykdommer, men de har basically fjernet så å si alle barnesykdommene. Det er ikke influensa lenger. Det har fått sin antibiotikasprøyte. Det er mye å gjøre i det. Masse, masse sidequests. Du kan fordype deg virkelig inn i masse lore. Jeg har ikke spilt det, men jeg har lest litt på Reddit, og jeg har på en måte fått litt feelingen at The Witcher 3 er på sett og vis Skyrim. Er det det? Er det på en måte, kan jeg heller sette meg og kose meg i Skyrim og leke med hele den verden der? Ja, du kan vel egentlig sammenligne universene på samme måte, altså det er et fantasiunivers med magi, med sverdfekting, med hesteridning og sidequest. Ja. Du kan bryte også det ned til GTA hvis du har lyst til det, at du kan på en måte trekke den sammenlignende med at ok, du har fortsatt sidequest i GTA, du har bilkjøring som tilsvarer da hestekappløp eller whatever i Witcher, og du kan fordype deg en fantastisk historie. Alle slags typer sånn open world spill baserer seg på de grunnleggende prinsippene hva som kan gjøres i spillet. Husk at spillet er dritsvært, og du må altså fylle hele det universet. Ja. Så ja og nei, du kan trekke diverse sammenligninger, men det er et annet univers, det er mer mystisk. Daniel, jeg er veldig spent på det neste spillet, Cyberpunk 2077. Jeg så traileren akkurat før vi begynte med det her, fordi Daniel sa, herregud, har du ikke sett den traileren? Den må du se, den er så bra! Det er liksom, når den traileren først kom ut, så var jo nettet helt bombardert av alt. It was the next big thing, det var det neste GTA liksom. Bare at det ikke var GTA. For det er ikke GTA! Nei, alle blir jo hypet når GTA kommer, ikke sant? Ja. Fordi det kommer til å være så fantastisk å leve opp til navnet sitt. Og så er det egentlig ikke så fantastisk, selv om det er veldig bra. Det har sin øyeblikk. Ja, det har sin øyeblikk. Litt sånn som sexen min. Ja. Det jeg gleder meg veldig til det, vi skal ikke si så veldig mye om dere. Det er en sak om det på gamer.no, så sjekk den gjerne ut. Vi går videre til neste sak på agendaen. Ja! Som er basically Garry's Mod! Og gjett hva? Den får en oppfølger. Yeah! Vi gleder oss! Det som er det spesielle med Garry's Mod fra A til Å er jo at det er selve definisjonen av et sandkassespill. Vi har spilt det masse. Sjekk det gjerne ut på kanalene våre. Vi har både episoder fra det ene og det andre. Det er veldig moro. Men det som er det kule med den oppfølgeren da, som er liksom det store med den saken, det er at det er virtual reality-støtte for spillet. Ja, alt handler om virtual reality i dag. Ja. Alt! Hvis du skal virkelig klare å stå på beina deg som spillutvikler, så virker det som at du må ha virtual reality-støtte. Du må enten fokusere på Project Morpheus, The PlayStation, eller du må fokusere på fucking Oculus Rift. Alt handler om VR-støtte, basically. Absolutt alt. Og da er det jo selvfølgelig logisk at også den største type modifikasjonen som noensinne har kommet ut, jeg vil gjerne omtale Garry's Mod som en modifikasjon. For det er det det er! Ja! Til Half-Life! Men! Half-Life 3 kom før. Det er ikke bare en modifikasjon til Half-Life. Garry's Mod er også en modifikasjon til Garry's Mod. Insert Inception Sound. Ja, det er superbra. Garry's Mod dukte jo opprinnelig opp i 2004. Det var et enmannsprosjekt. Det har altså helt sinnssyk fanbase, og det er jo ikke akkurat noen nyhet. Men vi ønsket å ta det opp, fordi det gjør at vi håper veldig på, både Daniel og jeg, at det kan gjøre at det blir en sinnssyk mengde med mods. Du kan lage dine egne mods i modden, basically. Hvis du kan scripting, hvis du kan coding, så kan du lage hva enn du vil. Mulighetene er uendelige. Det er det perfekte sandkassespillet. Ja, for noen år siden så ble det skrevet om Garry's Mod.
og at folk som cracket Garry's Mod, de fikk en feilmelding når de startet opp spillet i Steam. Det utvikleren da hadde gjort, det var at han hadde lagt inn en feilmelding for alle de som cracket spillet, sånn at de som googlet og spurte etter den feilmeldingen, de ble sperret ute fra Garry's Mod, fordi de hadde cracket det. Og det ble litt sånn Game Dev Tycoon. Game Dev Tycoon, utvikleren av det, bestemte seg for at de som cracket Game Dev Tycoon, fikk spillene sine i spillet Crack it, for du vet hva Game Dev Tycoon. Det er ganske kult. Det er dritbra, det er sykt kult, for det stopper alle fra å cracke spillet. Altså, fordi hvis du da har cracket det, så kommer folk og klager på en måte det at det, spillene mine ble cracket, og jeg tjener ikke noen penger, jeg går kunk fordi folk cracker spillene mine. Og da så har utvikleren som har svart, ja, men det er fordi du har cracket spillet mitt. Og det er så sykt briljant, det er dritsmart. Og jeg bare, I love him. Tilbake til Garry's Mod, basically, hvis du har lyst til å finne ut mer om den gigantiske fanbasen som det har, så har faktisk spillet en egen nettside med helt ufattelig mange underkategorier, underforumer. Jeg er ganske ofte der inne, og lurker rundt i kommentarfeltene og sånn. Vi lyster oss og sier på tolv. Nei, altså back in the day, det er fortsatt veldig populært, så var det populært å gå inn i spillet, ta diverse modeller fra de forskjellige andre spillene, og lage sånne scener og lage kule screenshots. Det gjorde jeg. Det pleier du å gjøre. Så det, liksom, facebunch.com er adressen dit. Hvis du har lyst til å fordype deg mer i det. Ja, kanskje du finner meg. Det er kleint. Daniel, nå har jeg et spørsmål til deg. Ok. Fordi se for deg at du sitter og spiller et spill, og at etter hvert som du spiller det, så plutselig, neste gang du loader det, og etter at du har gått ut og spillet, så får du ikke lov å spille. Og spillfilen er helt ødelagt. Det hadde vært veldig frustrerende. Det skjønner jeg, og det her er faktisk det som er tilfellet i Metal Gear Solid The Phantom Pain. Fordi i det spillet her, hvis du bruker en spesifik karakter, så ødelegges spillfila di. Basically, dere vet den kvinnelige karakteren i Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, som ble omtalt som umulig å cosplaye. Nei, du er ikke det? Ok. Hun heter Quit. Hun er en sniperkvinne som basically er... Hun er ganske... Du kan si det sånn, uten å gå inn på for mye detaljer, men hun er ganske... Hun er lagd for at folk skal like henne, for å si på den måten. Oh, ja. Det skjer hele tiden i spillutviklermiljøet at de lager karakterer som er veldig attraktive. Og hun har sine fantastiske assets, hun også. Poenget er at hvis du tar henne med i oppdrag nummer 29 og 42, så fucker du opp alt. Alt du har jobbet for, alt du har strevet med, de harde, svette timene du har lagt inn for å få det til. Da er det litt blikk og motivasjonstaller. Så er det sannsynlig, ikke garantert, men sannsynlig at spillfilen din er ødelagt, og du kan ikke spille på den saven om å starte på nytt. Og det suger, for da må du gå rundt resten av spillet på nytt, og gå rundt og samle geiter for å krige for deg, for å komme inn i den forbanna basen, og det er irriterende. Så basically, stopp å spille spillet! Ikke bruk meg, dama. Ikke bruk henne. Nei. Helt til slutt, om denne saken så har vi lyst til å nevne at dette er sannsynligvis og forventet å være siste spillet til Hideo Kojima i serien Metal Gear Solid. Det er selvfølgelig trist, for det har vært en veldig serie som har fulgt fra begge vi egentlig har vært små. Ja, basically. Første spillet kommer til PlayStation 1. Fantastisk. Og jeg skal kjøpe meg en sånn kasse, for det har jeg veldig lyst til. Så jeg synes det er veldig trist, men alle gode ting må komme til denne. Vi skal videre til siste saken vår. Daniel, du og jeg, vi har alltid spilt Super Mario. Vi har spilt Super Mario siden vi var bitteliten. Både på Game Boy, Nintendo generelt, så har vi spilt Super Mario. Vi har kost oss masse. Vi har brukt så mange timer på å spille her. Super Mario World til Game Boy. Ja, klossen. Det var så utrolig moro. Jeg koste meg masse. Jeg synes fortsatt at Super Mario har den beste grafikken på Nintendo 64 jeg noensinne har sett. Den har ikke utviklet seg så umare mye siden den gang, men den er fantastisk bra å se på. Jeg elsker den. Den er utrolig bra. Nå! Gjett hva som kommer! Det har faktisk kommet allerede. Jeg har Wii U, og vi har en konkurranse på Gamelot.no. Der må du gjerne sjekke ut for å vinne det her. Men det som er det kule med det her, det er at nå kan du endelig, hvis du har en Wii U, benytte deg av en maker som Nintendo har laget for å lage ditt eget Super Mario-brett. Og det er så kult, fordi du kan bruke absolutt alle assets fra hele spillet. Det er ikke noe å si i det hele tatt, liksom, om det er siste boss eller første boss. Du kan møte Bowser i aller første map. Du bestemmer. Du bestemmer, og du lager det helt fra bunnen av. Du kan lage den ikoniske banen, eller du kan lage den helt egne fantasi. Skifulle baner hvor du hopper bare på skyer og bare bort av gårde og du bare spåner masse dritt og du har ikke pæring i det hele tatt. Og det er superkult, og jeg har egentlig lyst til å skaffe meg en sånn selv, og det ser så fett ut. Jeg vet ikke om vi kan ha noe gameplay over det her, men det er i hvert fall så kult, og det ser altså så bra ut. Daniel, har du noen tanker om på en måte en verden du ville laget, eller hva du tenker om den nyheten? Det at du kan gå inn og lage en egen Mario-bane, altså hvem er det som ikke hadde problemer i løpet av spillene med Mario? Hvem er det som ikke har drømt om å lage sin egen Mario-bane? Ja. Du kan vinne Peach allerede første map og være ferdig med spillet. Gå ut og leke i stedet. Prinsessa, det er ikke et annet shot denne gangen. Nei, nå er hun bak deg.
Kan du ikke få lov til å være foran meg? Vi har en god reise. Den kan du sjekke ut. Det er veldig kult. Du kan vinne en Wii U med Super Mario Maker installert på deg. Yes. Sjekk det gjerne ut. Tusen takk for at dere så på dette fantastiske nyoppstartet programmet. Jeg er Dan Varen Place. Med meg har jeg Håvard eller Alacho. Yes, stemmer det. Du må gjerne sjekke ut våre YouTube-kanaler også i tillegg til denne, hvis du har likt denne episoden. Ja. Husk at neste uke så er vi tilbake med et splitter nytt program. Da har vi også en spesial fra Uncharted og gruver, og det tror vi blir superkult. Det blir superasomt. Vi håper vi ser deg. Husk å abonnere på denne kanalen hvis du ikke har gjort det da. Kommenter gjerne under, spesielt hvis du har noen ønsker om hva vi skal ta opp neste uke. Håper virkelig at jeg ser deg. Du som sitter der i sofaen. Eller i stolen. Eller i hva som helst. Så uansett, dette har vært Replay fra Gamer.no. Tusen hjertelig takk for at du så på. Ha det bra!